husker jeg nå. Men det er ikke sånn her at det... Logistikken har vært en ekstremt stor del av det prosjektet her. Planlegging av transport og produksjon og sånn. Mye mer komplisert enn vanlig. Og det har også satt alle ansatte og kunstnere i sånne situasjoner der man er støkk på en plass over lengre tid og må bare sitte og vente og prate sammen. Og så har det blitt en veldig fin sånn... Fin samhold eller fin stemning på grunn av det. Jeg har egentlig jobbet med prosjektet litt som vi jobber med egne prosjekt. At vi har liksom brukt kunstnerne som sånne usikre elementer i en slags konstruksjon. Ikke tenkt så mye på kuratorrollen, egentlig. Den har blitt presset på oss av og til. Men, vi har hele tiden, hver gang vi får spørsmål om den kuratoriske ideen og sånn, så har vi på en måte... Jeg har henvist veldig mye til de praktiske begrensningene som ligger i det å være her. Da. At landskapet tar veldig over. Og at på grunn av at alle får hver sin øy, så er det ikke noe mer tematisk konsept som er lagt opp på det. Temaet, altså det som skjer, utvikler seg jo kontinuerlig fra dag til dag. Og alle kunstnerne etter de har vært der noen dager forandrer verkene sine. Så det blir mer og mer stedspesifikt da, jo lenger en blir her. Og for oss har det vært veldig viktig også at det der med å komme ut og gjøre noe stort, og så rydde opp etter seg, og gå tilbake, og den opprydningen er også en veldig, veldig viktig del av verkene da. Det har vært veldig mye diskusjon om det mens vi har jobbet, og kunstneren har fått fullt ansvar for å nedmontere deg selv, så det blir nesten like performativt som selve verket da. Du har jo han som har hentet midten av Fitcher med helikopteret. Det er liksom, han gjør det ganske spektakulært når han skal sette det ned, men man kan også gjøre det like spektakulært når man skal rydde opp da. Jeg synes det er veldig fint at Uro altså, kanskje satser på mer eksperimentelle prosjekter enn resten av Koro da. Og det er veldig viktig, og det føles veldig fritt å samarbeide med dem. Fordi det finnes ingen med totalt selvdrevne. Vi har hatt litt møte med dem, men det er egentlig det eneste. Og de er der hvis man trenger hjelp. Men det er vårt ansvar, og det ligger ingen begrensninger i samarbeidet med dem. Det håper jeg fortsetter. Manche schöne Perle in seine Tiefe ruht, in seine Tiefe ruht. Men en annen ting som har vært egentlig veldig sånn overraskende og overveldende er jo hvor mye folk har involvert seg av dem som bor på Fitjar. Hvor mange som er med og hjelper til og som er nysgjerrig og fer ut og ser med båtene sine og stille hus og båter til rådighet og sånn. Mange av verkene er jo produsert av Fitjarbuen og ikke av vårt team. Veldig mange av verkene faktisk. Så det har egentlig vært over all forventning. Virkelig. Fordi mange kunstnere har sett for seg at det skulle være som å bo på en øde øy og være i stillhet og få fred og ro fra mas. Men det er jo full båttrafikk her hele sommeren. Og han som har bodd på Miks Mitrevik som bor på Holmen, han så jo også for seg liksom isolasjon, men han sa at det var det mest kommunikative prosjektet han har gjort. han snakker jo ikke, men han skriver på bergene og skriver på lapper og brev og... Folk kommer ut og forteller han masse historier uten at han spør spørsmål.
Ja, så han har jo nesten blitt ansiktet til prosjektet. Han, det er han resepsjonen, på en måte. Det er jo det man har opplevd mest, at det, er øynene egentlig vi viser frem, da. Spesielt for det som kommer herfra. De ser øynene. Vi har jo brukt forvirring veldig mye i prosjektet. Vi har jo fått med oss en prosjektfilosof som er med for å gå rundt og gå litt kanskje enda mer forvirret, både oss og kunstnerne. Det er jo, liksom variert fra et veldig sånn stort ubehag da, hos noen som er sånn, der, uffa meg, må vi dette? Er det virkelig nødvendig? Og så noen som helt naturlig har bare villet, eller vi sammen har, bare snakket i mange timer da. Så det er jo interessant at denne likheten som, som det jo også er mye av, synes jeg, en sånn konseptuell fellesforståelse av denne type kunst versus annen kunst versus samfunn, filosofi og så videre, det er overflate. Under den så er det store forskjeller. Og så er det liksom, ja, det er overrasket meg, må jeg si. Øya har da, om ikke annet, så har den kanskje en slags sånn symbolstatus da. Som det stedet der hvor du kan få lov til å på en måte begynne på nytt da. Sånn, du kan bruke sinnet ditt og kroppen din da, selvfølgelig. På måter som du på en måte vet ligger der. Du vet at det ligger der som potensialet i deg selv, som vesen. Du får bare aldri gjort det. Det er liksom øya som objekt for lengsel, rett og slett. Det er ikke sikkert at alle har det sånn, men jeg tror veldig mange har det sånn.